Det er nå satt i gang en rekke tiltak for å ivareta pasientene ved helseforetaket Vestre Viken og sykehuset Asker og Bærum. For det er viktig at pasientene får den oppfølging de skal. Det er det satt fullt trykk på. I tillegg så på bakgrunn av Helsetilsynet og også som følge av Helsetilsynets anmeldelse så har også politiet besluttet å iverksette etterforskning. Det som er viktig for oss, det er jo at pasientene blir ivaretatt på en god måte. At de nå blir fulgt opp og får den behandlingen de skal ha innenfor rett tid. Vi har jo også hatt møter og snakket med de regionale helseforetakene. Og de regionale helseforetakene har også nå en full gjennomgang av sine rutiner med utgangspunkt i sykehussaken i Asker og Bærum. For å se til at alle regler og alt regelverk blir fulgt, og at pasientene får behandling til rett tid.